Hei og folkens, og vent natt. Velkommen tilbake til en ny video. Tilbake til spillet Cube 2. Skal nå egentlig bare fortsette her. Noen knapper her. Skal vi se noen ting også der, så jeg henger. Det er flamme. Den flytter den bort. Noe som kan trilles ned her, virker det som. Mulig å sprette seg opp igjen. Den gjør... Den er den ned. Og vi skal åpne opp den døren der. Da skal jeg sette den i fyr. Vi har en skog. Ok, det er mye jeg må gjøre her, virker det som. Virker sånn, jeg får sånn inntrykk av det. Den sender den opp. Så kan jeg sende inn noe inn i det der. Kommer den seg over? Kommer den seg over? Nei. Oi, så hadde den ikke stor nok fart. Er det det? Jeg lurer på om det er det. Nå. Ja. Det gjør noe her. Det åpnet opp denne her. Og vi, ok, vi skal den veien også, ja. Ja. Lalalala. Den der, faktisk. Så gjør den sånn ut. Slik at den går i av seg. Så flytter vi den ned. Så tar vi denne her vekk. Lik at denne her, jeg kan også gå og flyr. Når denne her åpner seg. Tipper den lager flere trapper. Det gjør han, det gjør han. Da har vi bare denne her igjen da. Ellers se noe her. Gjør sånn. Bretter den opp. Oh. En liten tanke. Så nå tar en blå. Og denne her. Jeg lurer meg inne på noe. Jeg tror jeg faktisk gjør det rett her nå. Så sender vi denne her. Her ned. Sånn. Det var faktisk sånn, ok. Det var noe, jeg skulle faktisk bruke denne kulen her, for den er jo kul i seg selv at den kan flytte boink. Ja, jeg tror den skal bli vanskeligere. Jeg hadde faktisk hjernekapasitet til det, faktisk. Paula. What has she done to you? What has she made you? Don't worry. I'll stay with you. I'll stay with you. Forever. What did you do to them? What did you do to these people? Hva er det de gjorde med disse folket her? Altså med... våre folk, tipper jeg. Ok, vi har fire dører til, ser du til. Da står den nærmeste døren fra den jeg har lukket, utført med. Med den utførte, da er det her. Og der er den jeg skal faktisk gå opp. Det står faktisk på utgangen også. Det virker sånn at det er bare dette rommet her. Her har vi magneter og spon. Olje, muligens? Og den kula. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke magneten til. Det er sånn. Gans. Tipper det. Yes. Det er sånn. Og den gjør han åpen, i alle fall. Kom meg. Hvor skal jeg komme meg opp dit? Å ja, kan jeg bare... Jeg tror jeg trenger en kube, sant? Kanskje bare så enkelt. Men jeg kan... nesten. Ok, jeg tror jeg kunne klare det å hoppe. Ok. Nå kan jeg komme over. Jeg trengte ikke noe kubehjelp. Blir den stående på? Nope. Men ok, ok. Så det er noe med å gjøre herfra. Så jeg tipper jeg trenger denne. Jeg får inntrykk av det. Sånn da. Jeg vet ikke om jeg gjør ting rett her nå. Jeg har en idé på hva jeg skal gjøre. Og da må jeg være kjapp her. Nå kommer den også med meg, faktisk. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke om det var det rette. Jeg kommer ikke gå over her nå, sant? No. Jeg kommer ikke over der. Åh, det var faktisk sånn. Begynte litt å lure.
Ale. We sent fragments of ourself, of our beautiful children, out into the universe, reaching, connecting, seeding planets with new knowledge, perfect knowledge. Åh, de liker å dele kunnskap med andre her også. De liker ikke bare å ta til seg kunnskap. Har vi mer av denne veien? Jeg må se noe her. Ikke stor nok fort. Men Ui! Herlig! Hva nå? Jeg er litt fast her. Nå da? Nå da? Men nå går han over faktisk. Jeg tror jeg ser det. Jeg lurer faktisk om jeg ser det. Gjør jeg det? Blå der. Det var faktisk sånn altså. Den var ikke så hva jeg helt gjorde der. Jeg fikk den kulen til å sprette på den bort der. Slik at den traff kuben som stod her. Sitte den bort. Satte den i fyr. Åpnet døren. Åh. Det tok litt tid. Shared. Hopeful that others could see what we see. That others would achieve true life. And understand the universe. Hva er den å gjøre? Den setter olje løs på den, og denne olje der faktisk. Den blir stående sånn, ok. Så hvis vi er sånn, får den olje på seg der. Må vi se litt mer her, hva den gjør. Skal vi få denne kulen til å sprette her da? Det ser jo jeg. Vi må ha den i fyr også. Det ser jeg sånn nå. Få litt kjapp. I gang nå. Hehe, det hjelper ikke. Det er jo sånn nå. Vil han være raskt nok? Nå. Jeg lurer på om det har noe med den å gjøre. Hvorfor jeg kuber på den? Jeg får holde den. What? Hvorfor jeg holde den i fyr? Åh! Selvfølgelig. Nå trenger jeg ikke ta en fyr på der, for jeg har allerede fyr der. Dummer Jan. Nå skal det funke. Ja. Nå kan jeg komme og bare gjøre den her. Ok. Du har gått fra vår kunnskap. Forgotten nå. Du ble det du er fordi av oss. We created who you are. False learners. Jeg vil si at kubefolket har vært på jorden før vi mennesker lærte oss. Altså, det er liksom de som hjalp oss med ild og lage bål og lage kuler og lage verktøy og sånt. False learners. Altså, det er det vi lærte fra de også, med deres kunnskap. Jeg vet ikke, men du får nesten inntrykk av det. Uansett, olje og line der. Den, dette er fint. Vi trenger en kule, tror jeg. Det kan jeg si ikke. Setter vi den bort sånn. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg kan jo se at jeg skal ha den kule bort på den der fyr. Det gjør det veldig komplisert for meg her nå, føler jeg. Og jeg tror ikke jeg gjør dette her den rette måten heller. Hvordan i alle dager skal jeg få den bort dit? Kan jeg få den der sånn da? Men nå ser jeg at jeg trenger å få denne kuben i fyr. Det vet jeg ødelegger for meg selv her. Men jeg er sikker på at det er noe sånt i alle fall. Men bare vi tester på det på denne måten, så får jeg i hvert fall inntrykk på hvordan jeg tror jeg skal gjøre det. La oss teste dette her. Sånn. Så
Men når han kommer ned igjen, vil han gå i fyr. Den også i fyr. Gjør sånn. Åh, det var nesten, det var nesten. Det var nesten. Go, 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 go. Der. Timingen på i stå var litt sånn off. Men nå funket det i alle fall. Herlig. Everything we are. You're saying you created this. Not created. Enabled. Starte. For oss. Is that why you came back? To right a wrong? We did not. We came to bestow more. To enlighten further. Gjør oss mer kunnskap. Then why this? Why won't you tell me? Returnere til der vi kom fra. Men det får jeg ta i neste episode, for nå virker det veldig spennende her. Muligens siste episode, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor langt dette spillet er, men jeg får inntrykk at vi nærmer oss slutten. Men hvis du er ny til kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Del om du kommer til å trykke på tommel opp, så jeg kommer til pris på, så... Litt sånn også her. Det er neste gang folkens, så snakkes bare da. Hei, ho! Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in a